Jeg begynte å ruse meg når jeg var ca. 7 år gammel. På sniffestoffer. Og etter hvert så utvikla det seg til hasj og opium. Og så fortsatte jeg da videre med amfetamin når jeg var 13. Så begynte jeg med amfetamin, og så ble jeg et tungt blandingsmisbruker etter det. Det har ikke vært noe liv. Det har vært Det å leve med rusen, så blir du jo kun konsentrert om det. Men det var bare der i rusmiljøet jeg følte tilhørighet. Og følte meg hjemme da. Det var min familie. Jeg har jo prøvd mange, mange ganger. Og så slutta med stoff, men har aldri klart det, fordi at jeg har ikke visst om noe annet. Men her for 13 år siden så jeg traff en saksbehandler som spurte hva tror du, Karl Olaf, kan hjelpe deg å komme ut av dette? Og så fortalte jeg hva jeg trodde. Og da sa denne saksbehandleren dette går vi for. For det som jeg ofte opplevde før, det var at de saksbehandlerne jeg kom til, de hadde lest min historie. Og jeg har jo hatt en 60-70 saksbehandlere opp gjennom mitt liv i forskjellige behandlere. Og alle de hadde visst min historie, trodde de på forhånd. For de hadde jo lest om meg. Og jeg var gitt opp. Så jeg var jo ikke noe å satse på. Men den saksbehandleren jeg kom til da, den hadde tro på meg. Og ga uttrykk for at hun kunne hjelpe meg på veien. Og så fikk jeg være med oss og lage mitt eget behandlingsopplegg. Jeg syns jo det at du skal de første pratene så skal du bare snakke om det liksom mennesket. Hvilke interesser du har, og være mer rett og slett finne ut litt om personen sjøl, ikke bare om rusen og alt dette her. For liksom Det forventa jo jeg når jeg gikk til behandlere, og det hører jo andre. De forventer å høre min historie som jeg har fortalt 1000 ganger tidligere. Men ja, du så når jeg traff den saksbehandleren meg, så var det liksom hvilke interesser har du, og hva vil du, og da ble det jo interessant, og da kom Karl Ola fram. Ikke det rusmisbrukeren. Og da kommer du automatisk inn på rusen etter hvert. Ja, men hvorfor begynte du å ruse deg liksom mer? Liksom, hvorfor gjorde du ikke det som du hadde lyst til å gjøre? Det du ikke må gjøre, det er å sitte med saksmappa på sida av deg og si det at jeg ser fra tidligere av så har de prøvd så mye. Jeg føler det at jeg hele tida blitt dømt på grunn av det jeg har gjort tidligere. Ingen har sett Karl Olaf. De har bare sett rusmisbrukeren, den narkomane, kjeltringen. Oppi der, og da levde jeg vel opp til de forventningene som de hadde til meg. De ser rett og slett en person som de har lagd seg et bilde av før de kom inn. Og det er mer rusmisbrukere utrolig flinke til å gjennomskue. Og vi blir faktisk tatt litt på senga hvis de begynner å interessere seg for personen som sitter der. Jeg tror jo det at alle ønsker å være ærlige. Men du kan si det at når du har levd et liv i uærlighet og ikke har stolt på så mange, så klarer du ikke helt å stole på det mennesket som der. Og så er det jo det at som regel så har det konsekvenser. Følger jeg ikke opp de avtalene, så mister jeg de godene. Følger jeg ikke de, så mister jeg de godene. Så hvis du er for ærlig, så er du redd for at du blir straffa. Istedenfor at hvis jeg hadde vært ærlig, så hadde jeg faktisk fått den konsekvensen at behandleren
og brukeren hadde fått et tillitsforhold, visste at til det kan jeg, til henne eller han kan jeg si alt, uten at det får konsekvenser. Og da tror jeg, da er veien ut av det mye, mye lettere, for da har du bygd den første steinen som heter tillit. Jeg tror brukerne må være med oss og lage de kartleggingsskjemaene. Fordi at da treffer du brukeren på en helt annen måte. Liksom, det blir mer en bruker som spør. Og det ser jeg jo selv når jeg sitter og har samtaler med andre så, i mental helse. Så en bruker av det er så mye lettere de snakker med meg enn med en behandler. Sant? Og hvis vi lager egne spørreskjemaer, så treffer det mye mer enn kan når det profesjonelle hjelpeapparatet lager spørreskjemaene. Fordi at de kjenner ikke mentaliteten. De lever et helt annet liv. Men jeg tror jo det at i og med at alle er forskjellige, både behandlere og brukere, så er det litt viktig å ha noe som holder seg innenfor. Men innenfor det kartleggingsskjemaet så må det jo kunne inneholde både skjønn og sunn fornuft. Hvordan en skal klare å motivere, det blir jo den der gode samtalen på forhånd. Den tilliten du skal klare å skape overfor brukeren. Det er faktisk det viktigste. Alle rusmisbrukere som jeg har truffet, de har med jevne mellomrom ville slutte å ruse seg. Men de har ikke hatt verktøy eller apparater rundt seg til å kunne klare det. En bruker kommer til deg og sier, nå orker jeg ikke mer når jeg vil slutte. Da må en gripe fatt i det. Og ikke si at kom tilbake om 14 dager skal vi ha en samtale. Det må gripes tak i der og da. Det er jo det at brukeren må få lov å være med og eie, og få et eierforhold til sitt eget opplegg. Og få være med og finne veien og løsningene i sammen med behandlere. For hver bruker, det vet jo hva som er best for seg, hvis de vil ut av det. Men så må de jo ville ut av det, det er jo det viktigste. Og hvis behandleren kjenner deg så godt, eller brukeren etter hvert kjenner seg så godt, så har alle en drøm. Så er det så setter den drømmen der oppe, og så får være med oss og bygge stein på stein mot denne drømmen. Og ikke stille for store krav, for det tar tid. Mange behandlere prøver liksom å presse deg fortere enn frem enn hva du klarer, og da går du på trynet. Det må gå, de må ha respekt for at det må gå i det tempoet også, og brukeren selv føler rett. Og opprøve hele tiden å oppmuntre det, og de klarer det. Om det er så bare å tørre å gå nøkteren på butikken, kanskje med en like mann, for det hadde jo jeg i begynnelsen, en like mann som var med meg, liksom. Og etter hvert så tørte jeg å takle det, og så var dette her med å gå på NAV. Da hadde jeg en likemann med meg i begynnelsen, for det var veldig trygghet. Men så opplevde jeg jo det at likemannen ofte ble overflødige, fordi at jeg visste jo selv hva jeg ville. Sånn som mange brukere og jeg selv har opplevd, det er jo det at jeg kommer inn i et trygt sosialt miljø. Det er faktisk noe av det viktigste. En slipper også å gjemme fortiden, men vite at det fortiden er der. For jeg hadde jo den opplevelsen i begynnelsen at ingen skal få vite at Karl-Olof har vært narkoman og kriminell og alt dette her. Men fortiden innhentet meg som regel. Som regel var det en eller annen som hadde hørt om meg. Og da merket du muren kom opp med. Men etter jeg ble åpen med det og liksom, jeg har vært den, og jeg kan ikke gjøre noe med den fortiden min. Så møtte jeg faktisk respekt. Og det var en merkelig følelse, at det liksom,
både naboer altså, liksom så på deg med respekt fordi at du var kommet videre i det livet. Hadde alle behandlere møtt hver bruker med respekt, så tror jeg mange, mange flere hadde blitt hjulpet.